Anbefalt aldersgrense på denne videoen 15 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Naboserien. Yes, vi er fortsatt alene med. Nilsen han dukker nok opp, men det går litt før de kan se inn. Jeg bare repeterer dette her. Slik til de som eventuelt ikke hørte på sist gang, så er han borte litt fordi at han har tatt på seg noe jobb. Så ja, de kan må nok bare slite litt til med meg. Men i dag... til gjengjeld da, så skal vi få inn noe mer her, men det dyr. Så vi skal i hvert fall få noe dyr å sulle med, så vi skal hente oss kyr. Jeg litt usikker på hvor mange vi skal ha, men vi kjører jo inn ganske relativt mye høy, og har jo en stor mengde med silo. Så jeg tror nok dette her skal dekke i hvert fall, ja, 20-25 kyr kanskje? Ja, det må gjøre det. Så vi skal ta med oss 15 på tur. Jeg har vært ute i dag og så fått hentet en vogn. Den har jeg ikke lånt på butikken, den har jeg lånt av en nabo her. Så den kan vi egentlig ha til vi er ferdig i dag. Så da skal vi gjøre dette her kort og bare kaste oss i det, så vi kommer oss ned. Sånn. Måtte bare ordne set inn her også. Så får vi se hvordan det går da med dette her. Det kan nok hende kanskje jeg kommer til å høre om det kan kjøre nokre dyr for oss på lastebil da. Jeg husker ikke hvor mange vi får plass til den der nå i farten, men det finner vi ut når vi kjenner. Må se, det vel ikke noe trafikk her i dag. Neida, det å kjøre på. Så det det. Så skal vi jo da selvsagt fôre opp da, på etterkant. Så da må vi jo forna den fôringsvogna, den tror jeg neimen ikke at jeg har. Det ble jeg litt usikker på i nå. Så da må vi jo eventuelt forna oss med det da, skal vi se. Det var ingen trafikk her nå, da bare kjøre med. Så der får vi ta en liten titt på når vi kommer på garn. Men herregud da, vi skal da klare å fikse det i løpet av dagen. Og da er det jo så enkelt at Animal Market her er jo her det. Så nå skal vi komme oss inn, nå skal vi få rygge på plass hengen. Og sett hva vi får da. Så her er det trøngt. Oi, her er det trøngt. Skulle ikke si, og så holdt jeg på å fike beint i den dumme søppelkonteineren. Da hadde jeg i hvert fall konstatert at det er trøngt her da, hvis det hadde skjedd. Sånn, skal vi se. Prøv å kyrge inn i den mulen der. Sånn, skal vi se her da. Animal dealer, nei, vi skal ikke ha gris. Vi tek et par til disse, hvis vi tek 1, 2, 3, 4, 5 til den. 1, 2, what? Nå får vi vist bare 6 stykker. Da kan vi jo egentlig fjerne den da, så kan vi ta 6, altså full henger til kort slag. For nå går det ikke flere. Nei. Da gjør vi det enkelt sånn. Der. Første las, oppa på garn, heldigvis for disse dyra der da, så er det ikke langt vi skal kjøre. For hadde jeg skulle kjørt langt over på det med humper og stokker og stein og styr og selv, så vet vi hvordan det hadde gått. Det er klart, bare kastes ut i. Så det blir bra. Men da, før vi kjører ned og henter last nummer 2, så skal vi ta en liten titt på om vi har den der feed-bongen da. Det var lite trafikk i dag, det er bra det. Slepp møtta midt oppi denne dyretransporten, kjører med bein til en betongbil eller noe, det er passe som opplegg som jeg finner på. Og så ligger det jo litt mer i planaten da. For vi begynte jo å hugge de buskutene i det, for å kunne sette opp til mer dyr. Det var jo disse høvnutene vi pratet om da. Så får vi tid i dag, så kan det nok hende at vi begynner nede der og så klargjør litt mer. I forhold til den biten, for vi ga jo oss egentlig, og ja, vi gjorde det ikke mer etterpå. Det var liksom en sånn der pum, og så, åh, det ble ikke mer, nei. Så det er jo litt plagsomt for likene det, så da kan det være greit å få i gang at det. Her ja. Man får ut rampa med da, så det er ikke romstører og går andre sand enn jeg skal. Passer hvis for noe kommer. Sånn. Der. Da var det første 6 på plass. Da tror jeg... Oi, sånn skift. Tror jeg i hvert fall det første vi gjør er å sette i gang matten, så vi vet at det er ikke tyst da gjør det.
Og det var vel vasskran. Det var ikke den, det var til mjølkesystemet. Der er kranen, ja. Dette må vi jo fylle på mer senere, men det er ikke noe stort akkurat nå. Driv med, ja. Sånn. Da skal vi suse på at hatura her med, altså. Og da har vi jo mye noe med grasbuntene våre der også. Det vi har jo helt glemt da, eller høybuntene våre. Vi kan jo egentlig bruke til deg først da, før enn vi begynner med å ta til høyloftet våre. Og så har jeg ikke fått deg siloaten våre enda, de som skal stå der. Så det er meg noe jeg må få prioritert og hørt litt om, så vi kan få kunstgjøssel og frø og alt slik opp hit, så vi slipper ned på butikken og hente. Eller så kan det jo hende at vi kjøper oss bare lager i jord også da. Og så kjøper vi ganske massive lass nede der og kjører opp og setter i jorden. Det er jo en ting. Ta det sakte her. Fortsatt ingen bil. Så nå skal jeg kjøre, ned. Så skal jeg ta det lasset, og så kjører vi det opp. Og når jeg har tatt det siste der, så tenker jeg å kjøre det siste lasset som blir hatt offscreen. Sånn at vi ikke blir kun sittende og kjøre traktor og dyr i hele dag, for det er jo ikke så veldig morsomt å se på. Sånn, der holdt det på å bli et gjerde mindre. Sånn. Det var vel, ja, du kan gjøre det på samme måte, det var greit nok. Da er det den kelksekken til en Nils, det, som ikke rydde opp alt. Flate. Sender meldingen til den, og sier at nå må du jagge meg for å komme tilbake og rydde opp alt etter det. Sånn. Skal vi se her da. For det vi tok da, det var deg. Nå fyller vi en full henger til deg typen der. Sånn. Det er køsta mye for dyr, ass. Plate. Kjenner jo til å bli konkurs før før vi har begynt. Nei, så galt er det ikke da. Jeg har litt planer om oppgradering til utstyr med. Jeg skal bytte ut slåmaskinen min. Vi skal bytte ut pressa, det er mye slik småtteri som egentlig har lyst til å ha litt større utstyr til. Så hvis vi klarer å få litt penger inn nå, eller få litt gode dealer på en butikk, så skal vi godt kunne få oppgradert ut og ha så veldig mye penger da. For det som sto borte hos oss, mesteparten til det er jo ganske lite brukt. Egentlig så ser det nesten ut som det bare er jeg som har brukt det, så det må jo kunne være verdt litt det også. Få alt noe god slant. Oi, så du det der? Hun der stakkars hyre der holdt på dette. Herregud. Det er dyretransportøren sin. Dyretransportør Kløne. Flat. Den porten min, den er for smal. Holdt på å kjøre beint inn. Skal vi se. Jeg tror vi parker det der mulig sted, for det ble egentlig ganske innenfor. Sånn. Så var det her at da. Som sagt, passe på å ikke bli kjørt ned i tonn. Ja, vi kan jo bare gjøre det slik, egentlig. Da har vi jo 12 dyr nå, da. Og hvis vi skulle ha, ja, det blir 2-3 lass til, før vi nå liksom det tallet jeg tenkte at var et innenfor tall. Så jeg skal kjøre litt mer, og når jeg har fått fylt opp fjøset og slike ting, så bare se oss med da. Sånn. Hvor er det nå å si? Nå er jeg en tur ned på butikken, for jeg prater jo på da at vi trengte å ha en maskin oppi den siloen, og den trenger vi egentlig til litt annet med, så det er ikke slik totalt blåse bort penger. Men de kan huske jo alle den her. Mantui, et eller annet. Mantui, ja. Den brukte vi jo sist, og da tenkte jeg da at hvorfor ikke? Vi lar den få løpt å leve en gang til, vi. Så da skal vi ta med oss den opp, og så skal vi få start her da, sånn ja. Skal vi få fylt opp og begynt å fore dyra våre, for nå er det, ja, nå er det på hell med akkurat den biten der. Og så må vi lage gras med i dag, det er kjempeviktig. Så vi får ta oss i hvert fall, ja, om det ikke er helt smikkende fullt, så i hvert fall bortimot halvfullt da. Sånn at vi slipper å tenke på det at vi skulle hatt ned gras og inn med en eneste gang. Og så tenker jeg litt på det med, vi må jo ha en egnet plass da, til vinteren. Så vi skulle egentlig ha hatt et buntelager, som vi kan legge inn slike upakka bunter da, sånn som gras og den biten. Uten at det røtner og forsvinner, for det er jo kjempedumt hvis det skjer. Og så håper jeg nå da at siloen min er ferdig forment da, for det er jo slik typisk min plass at det ikke skal skje.
som jeg får se. Og så tenker jeg det, jeg ombestemte meg litt på det jeg sa i dag også. Jeg tror vi kjører etter som vi er alene. Så kjører vi bare fra høy fra høyloftet. Hadde Nilsen vært med nå, så kunne vi ha brukt bunter. Men da er det ut og inn og koblet tå og ja, alt og frem. Så da tenker jeg at det liker rett å bare kjøre fra høyloftet. Kjøre med 50-50. Jeg skulle ikke si at her er det vel ingen, og det hadde vært rart hvis det hadde vært, for dette er jo på min gal, altså. Eller på min og Nils gal. Men her skal vi passe oss. Her var det ingen, det er bra. Da skal vi sjekke ut den siloen. Ellers må jeg høre med butikkmannen om han har noen silobunter jeg kan få kjøpt. Åh, kryss fingra. Nei, flate! Det har jo ikke vært til silo! Åh! Ja, ja. Skal vi gi deg gras da? Og så bare vente med til den siloen er ferdig, i stedet for å drive og kjøpe noe, for der lever jo et døgn i hvert fall på gras. Ja, herregud. Ja, du! Vi kan jo gi deg høy! Høy er jo... Du kan jo bruke den i stedet for silo. Nå skal vi få det til. Det var dumt da, at ikke jeg brukte hodet mitt og gikk bort hit og så før... Før jeg begynte med dette her. Wow! Bare legg meg ut av griseriet der, og sånn. Det glemte jeg til at jeg kjørte hydrostatdrift, og ikke i vennegir. Bare parker meg her? Ja. Sånn. Men det skal vi jo finne ut, da. Dette der er jo om jeg prater sant nå, eller om jeg prater tull, for hvis vi går inn her, så går vi på kyr. høy, eller fermented mais... greier. Ja, så da kan vi jo bruke høy og gras. Helt egentlig så ser dere da at vi kunne jo ha sått kjempe mye mais. Vi kjører inn høy, og så kjører vi inn gras. Og jeg tror ikke vi må ha så veldig mye. For vi husker jo dette siste gang at det ble jo litt slik, skal ikke dyret ha mat liksom? Det ble jo aldri fullt. Så jeg tror da at dette går bra. Så nå skal vi springe bort og finne traktoren, og så skal vi få fatt i slåmaskinen vår. Pickupvogna, den står jo fortsatt ute, så der er det jo ikke noe mer vi trenger å gjøre. Så det er bare å få ned ja, kvart del til det jeg gjorde der, det store soddet. Og så bare få med det pick-up-pongen og få det inn i lag med litt høy da, kanskje. Så må vi se. Sett der den ennå. Det er ikke spådd regn, så må jeg bare sette den ute med, det er ikke bare enda. Sånn, så må vi se da. Og da tenker jeg sånn så. Du kan jo ta og sette den ved siden til den dyrevognen med lånte, for den må bli vasket og rengjort før den med leveret tilbake satt til han naboen vår. Og så må jeg klare ryggen og la ut og se ut som jeg kjører slalom. Dæven, se på deg du. Sånn. Og da står vel slåmaskinen borte på reiskapsplassen, så da er det bare å reise dit og få det ned. For som sagt, det er så lite som skal til, men som vi trenger ikke noe stort i dag. Kjører min høy til slutt. Da bruker vi bare den av versle hengeren bort bare, og da kan det ende med å faktisk bruke traktoren til Nils. I dag. Shit. Får gjøre det dyrt nå å hoppe til skogs og vrake traktoren, det er fint. Ja, så skulle jeg ha sett på det med i fremover noen... jeg skulle jo prate på det at jeg skulle ha med en ATV. Eller en UTV, vi får se da, som jeg kan ha og reise mellom reskapsplassen her, for han ser hvordan det blir når vi dreier utstyret bort, bort ved huset. Oi, sånn. Da blir det bare med rot og kav, der står hun, ja. Og da er det like greit å bare få seg en som kan kjøre lettvint ned og hit. Vi er jo late. Det er ikke noe han kan stappe under en stol. Sånn. Da skal vi komme oss bort, og så skal vi få slått litt. Jeg tror ikke jeg kommer til å ta alt på onscreen, altså. Vil du ta rumpe litt mer i dag, så da... Da skal jeg slå litt, og så tek med resten offscreen, og så får vi se hvordan dette går da. Det kan jo hende at jeg tek litt for mye i dag med, men da har vi det som vi kan legge rundt da. Eller la det ligge i pick-up-pongen da, kanskje. Det må gå an, for jeg skal ikke drive med noe som jeg tenker pick-up-pong på noe med det første. Så må vi se da. Vi kan bare begynne å folde den ut her, men så brei jeg den ikke. Sånn. Kom an.
Det her jo så turt at han kunne jagge med nesten å lage dem til høy meg I gang. Jeg ser den. Det mer når den har kommet så langt ut som jeg nå, I forhold til da sist det og Nils skulle lage høy, da det bare var å vende og vende og vende. Ja. Vi dreit oss litt ut da. Som hadde jo egentlig høy I periode, men fordi at det var da ikke så langtenkte der og da, så ventet vi litt ekstra I det som ikke hadde trengt. Og da tenker jeg det hvis vi tek ifra her med nå bort til telefonstolpen, og så tek vi og raker det sammen før vi tek til pick-up-vogna, så tror jeg dette blir bra I. Så hadde jeg noe voldsomt tatt på kanten, men det greit nok. For da tenker jeg det at hvis vi legger oss ned her, åja, det ble da stort dette her da. Kan kanskje hende jeg kjente å begynne å bruke dette her til noe annet. Så, på med cruisekontroll. Så skal jeg ta ned, og så skal vi slå bortåt der vi startet. Så tar jeg resten offscreen, og så kan jeg ta på at når vi skal rake det sammen, og så skal jeg ikke jo selvsagt få se da, hvor mye det går til dyra. Men jeg kan vanskelig se for meg at dette her blir borte, altså. Så kanskje vi presser resten I dag. Og så kan vi jo ta pakker også, forresten. Det tror jeg en plan. Presse og pakke det som ikke blir kjørt inn til dyra, det burde være innenfor. Da har vi jo litt annet å drive med I dag også, da, for den pakkingen med drive med her synes jeg veldig morsomt når vi ikke kjører kombimaskin. At vi faktisk kjører, at vi må pakke da. Det synes jeg ikke ting morsomt. Sånn. Så. Skal vi da ta av oss I, vi kjører helt inn. Men da ser dere hva dette her går ut på. Jeg skal få dette her ned, og så, ja. Bare se oss med når jeg klar til å kunne få det sammen og få kjørt inn til dyra. Sånn. Da det bare å legge sammen dette her. Som dere kan se, det ble ganske mye, altså. Så jeg tror jeg har tatt for mye, men veldig fint hvis jeg sier feil, da. Men, vi presser det som eventuelt biat, men... De kan jo ta en liten titt over nå, så kan de kan svare I kommentarfeltet før en teken til dyra. Og så kan de kan se hva du tenker. Tror du ikke at dette for mye, passe eller for lite? Og da må de jo ta litt I hva de har sett før hos meg da. Og da vet de kan jo det dømme at lite blir fort mye. Så vi skal se. Det ja. Tre... Fire ranker cirka med den foriva her så jeg. Så vi skal da se hva det blir, og da, jeg synes det litt morsomt, det å pakke selv ved siden av, og ikke kjøre kombipresse, at alt skjer I en smakk. Så da har vi litt ekstra å drive med, og da kan vi sette for eksempel pakkeren bak på 15, og så bruker vi bare klasen til Nils da, og lesse med. For den det jo lasteapparat på, og slik som jeg mener hukse, så sto løddet på bak, så da slipper vi egentlig rom på noe. Hør da, sånn. Så det blir bra, men altså, vi vil ikke få noe stort utbytte til kyden vår da, når vi gjør det på denne måten her I starten nå, at vi gjør deg ja, gras og høy. Det ingenting før vi får powerfooden, og jeg kan jo heller ikke lese inn bare silo eller noe, når vi ikke har silo å ta til å gi det hele taket, men I mørgo, da det nok som vi kan få inn litt powerfood. Og det ser jeg frem til. Hva som skjedde der da? Han ser 15 egentlig en veldig universal traktor på når det gjelder størrelse. Han genial å bruke. Flat og fin den traktoren her. Så, jeg har brukt det så jeg veldig lite. Jeg vet jeg brukte en del til dette type 15 her da, når Farming Simulator kom. Men etter det så har jeg nesten ikke brukt av den 500-serien. Og så, stopper vi der. Nei, men. Sånn ja, takk. Sett meg en gang nåt her. Det dette som så dumt at hvis den løfter foriva, så kaster du fortsatt utover ranken din, så du må fysisk stoppe petoen for at det skal bli greit. Men det da litt annet arbeid dette her. Jeg ser klokka på ja, hvor langt episoden har kommet I dag. Så jeg gjør resten, og så tek med pick-up-vogna, begynner med, og så ser med, ja, får med hele utringen den hva de gjør. Og
får det inn, og så ser vi på det, og da hvis det blir at noe, som sagt, så presser vi det og pakker det da på slutten av episoden, bare for å ha litt morosomt å drive med. Så da ser vi oss med når jeg er klar. Sånn. Da vi over i ny doning, eller ikke ny doning da, men vi har koblet på nytt utstyr. Så da skal vi se. Jeg tipper... Flate. Nei, jeg glemmer. Jeg tipper... ja, halv ytringen er, så er vi full. Allerede 10% nå, ja. Å, herregud. 20%. Fy flate. 30. Og 40, det var nei, men ikke mange sekunder mellom kort tidtall der, altså. Det vil jo si at da blir det jo inn i gamperevva mye med bunt også, da. Ja, ja. Det gjør ingenting. Til mer bunt vi har som jeg kan gjøre til silo, det sikrer jeg med på at vi ikke går tomme for siloen med, da. Og det var gras. Ja, ja. Kunne sikkert ha spredt litt høy, men det går greit. 90% var ikke en halv ytring en gang, dette der. Der var vi fullt. Det var 20.000 og 20.500 liter på den strekka der. Men vi har jo ikke fortsatt noe sånn der veldig på, jeg har sagt rett på mengdene der da. Det kan jo endre gå et par pickup-punkter. Det er jo fortsatt ingen her. Nei. Full gass. Ikke velter da. Så da vil dette si det da, hvis at den pickup-vognen her fyller det lasset der nå, at det er fullt på syden, så tror jeg jagger meg da at vi har 20-25 bunte, minst. Her står det og venter på at det skal komme mat i karet sitt. Slapp av, det kommer mat nå. Sånn. Nei, nå tuller du med meg. Vil jeg ikke ha gras? Jo. Hvorfor... det er ikke noe andre sted jeg skal gi graset. Det er alt det vel foringen jeg gjør inne her. Kanskje jeg må snu da. Nei, gras er ikke akseptert. Hvor i alle land? Hæ? Åja. Her var det, ja. Grass var ute, det. Glem det der bare som er rett og slett surret i hugget. Helm og... Powerfood skal inn, vet du. Se der, ja. Fy flate. Vi fikk inn 51% med grass. Ja, nå kan vi bare smekke på pressa, så ikke ta grasset der blir borte. Men vi skal rygge den her opp på låven da, så måtte vi sikre på at det ikke graset med her går galt. Og så skal jeg jo klippe plena mi og sånn nå. Hvis jeg bruker oppsamler da, ute på plenklipperen, så har vi ganske mye gras der også. Sånn. Herregud. Men da hadde jeg rett. Jeg sa da at dette kommer til å bli alt for mye, og det var det også. Kan jo hende, hvis det er fint blir da, at vi kanskje ikke pakker det i dag da, at vi pakker litt og tek meg i siden, men for å se hva jeg finner ut. Sånn. Nei, men da får jeg finne fram pressa, ja. Så kan jeg jo begynne å presse litt, og så når jeg har fått gjort litt, så kommer jeg inn at, og så prøver vi å få gjort mest mulig da, at vi får pakket majoriteten til det i dag. Så da surrer jeg på, ja, og så bare se oss med snart. Sånn. Da er det i den forstand at vi kan begynne å pakke her. Det blir jo litt ekstra arbeid da, når vi skal drive og kjøre og hente bunt og pakke og stable under, men jeg synes det, som sagt, jeg synes det er morsomt å drive på den måten der. Så det skal ikke bli noen stor krise. Men vi har jo litt å gjøre. Og så skal vi ikke kjøre det langt under, fordi muligheten bør egentlig ligge på jordet. Så kan vi heller sanker inn ved en biven her, at det trengs en noe. I hvert fall før snøen, det er viktig da. Men klassen her er grei den, altså. Det var en liten, snedig og kjapp traktor å jobbe med, så... Åh, bremser! Det var det ikke inn, da.
Men det kan jo være litt med sjåføren da. Som har kjørt den før, tenkte jeg. Sånn. Nei, så jeg tror det blir greit, det er bare mye hjemme omkring ganger. For tatt det så, som ligger øverst der, så er det ikke så langt å kjøre heller. Og da blir det mye triveligere å jobbe her. Og så var det der da, har jeg gjort det rett dykt med den der pakken, det finner vi ut nå. Jeg tror det at den skal kjøre inn på bakkant her. Ja da, det var det. Da kan vi egentlig ta den der bunten som ligger her med en gang, så slipper den å være noe som er i vegen. Det gikk bra. Nei, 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 nei. Ingen obunt. Sånn. Det er dette her som er litt tungvint da, vet du ikke. For når den er to, så må vi hoppe ut, og så må vi trykke på knappen i traktoren. Hvor var den, var den der? Ja da, det var den. Og så får vi bært med oss denne ut av problemer, håper jeg. Ja da, det gjorde vi. Men, hvor er det vi skal sette av disse bunta henne? Hva er det å få deg unna? Nei, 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 nei. Der. Jeg har parkert litt dumt, ser jeg, for at bunten skal ikke så veldig langt unna pakkeren, så jeg tror kanskje jeg skal flytte dem litt på traktoren. Det kan vi gjøre etterpå. Jeg tror vi bare setter deg her, jeg. Sånn, så henter vi en bunt nå, før en tømmer til den der og der og der. Så han kunne jo ha hatt på for eksempel en dobbelt løfter bak, da. Det har jeg jo ikke tenkt på. Så kunne vi kjørt med oss 3 og 3 bunt om slengen, så hadde vi til slutt bare stått nede der og pakket. Men så, da den som er lengst unna, det er den der. Du bør vel ikke kjøre alt for mye jord på siden her. Det var voldsomt å kløne i dag, da. Altså, jeg vet jeg kløner, men i dag var det liksom slik der overdimensionerte greier. Full gas. Vi skulle hatt på den der pakken der, så skulle det være fjernkontroll. Så vi kunne sette der i hytta her og bare klikke, og så hadde den døttet oss selv. Det tror jeg faktisk ikke det er, men det kan dere prøve på nå. Nå kommer vi opp her. Nei, det var det ikke. Det var en ønskedrøm. Sånn. Rygg under og flate oss hjelpe treg. Holdt opp å ødelegge bunten. Og så er heller han ikke noe flink, men dette her er lenge siden jeg har drevet sånn veldig mye med bunteklo. Men jeg er ikke noe særlig flink til å ta buntaten bra, hvis du ikke skjønner da. Det blir alltid noe kløneri, for at jeg holder på å miste bunten og ja. Der, jeg dyttet med den under, men det gjør ingenting. Som jeg fikser opp i senere. Han er voldsomt og kjakk enn at han pakker, da. Jeg får jo ikke sett på bunten en gang, før han er liksom en ny lady igjen. Yes, men jeg ser fortsatt på den der klokka. Så jeg kan se, det vil gå en stund med dette her. Så jeg kan bare ta oss og pakke. Og når jeg har hatt en bunt en to, så kan vi ta resten da. Og så... Da står det at det egentlig bare å få inn et kjapt lass med høy til kyden. Og da er det kveld dette der. Men da må vi ned og hente hengeren vår da. Det er jo viktig å hukse på. Så jeg skal drive på ei og pakke, og så bare se oss med når jeg er ferdig. Sånn. Da er jeg endelig ferdig med det prosjektet her. Det ble litt mer langstrakt enn jeg egentlig hadde sett for meg, men greit nok. Vi har da fått ordnet oss med bunt.
Så da tenker de ikke, oi, flate takluka mi. Så da tenker de ikke sikkert den der, jeg har en lasteapparat. Det er en slik bonus bunt til høy. Så den fikk vi jo ikke pakka, så den skal vi ta med oss inn på låven og legge for oss der. Eller du, vi kan prøve å ta den, rett inn til dyr da. Det kan jo hende at vi kan fore deg direkte høybunt, og det hadde jo vært greit, for da kan man bare hente et par oppe, hvis det går. Sånn. Ja, vi teker at grinen av vi trenger egentlig ikke råd, men det er enda gjort. 15 kan egentlig bare få lov til å stå der den står. Sånn. Så da bare greien er traktoren til en Nils da, men det er slik, ja, pø om pø dette her. Han er så dårlig bremser på den, og så han er jo snedig størrelse på den, men han blir liksom sånn veldig, ja, vet ikke helt hva som skal prøve å klare dette der. Går det der da? Nei. Må jeg fore den ute kanskje også? Må se. Det gikk, vet du. Skal vi se her, hvor mye jeg vil ha til deg da? Du vet, en bunn til, så er det gjort da. Jeg tar jo en snarrygg på et år i kveld, men jeg skal gjøre det ordentlig neste gang. Sånn, ikke krasje nå. Det hadde vært fint, vet du, om jeg hadde totaldraket fronten på traktoren til Nils den kommer. Hei, du er dyr min nå, siden da. Så. Ikke rive alt her da, når vi først driver på. Det gikk bra da. Der. Ja da, møner i der. Sånn, og da slipper vi jo dette her med å hente denne hengeren da, for da har vi jo tatt den spanske enn, og så er vi ferdig med det. Det der holdt på å bli mer spansk enn jeg hadde egentlig sett for meg, du. Se på den der, da! For dem, det måtte ha begynt opplegget, altså. Det er dette som er et lite problem, og det er derfor jeg prøver egentlig å bruke minst mulig bunt. Det er fordi at det er, ja, buntmuligheten her på dette spillet er slik egentlig akkurat passe. Sånn, ta med den der. Nå skal det være fullt. Mangler så vidt det, men det har ikke noe å si. Eneste vi må konsentrere oss om nå er Total Mixed Ration. Da må jo den der siloen vår ferdig fermente. Så vi kan jo ikke se for oss at det bunte at den er presset i dag, er de som først blir klare. Så da, jeg håper som sagt at i morgen at vi kan få inn litt da. Sånn. Brems da! Herregud. Der ser den. Det er skummelt. Han er Ludas med da, som ikke legger så mye press på denne traktoren. Sånn. Da er vel dette greit? Ja, det er det. Skal vi ha et dørritten her da, sånn at vi slipper noen problemer i løpet av natta. Så det var gutt å få gjort. Herregud, her sto jeg fast da. Det var gutt å få gjort, for nå har vi liksom lagt den der versle biten. Og nå er det bare å vente på mer kalva da. Jeg så da jeg sto og ventet på den og tog på mixrasjen her, ser du ikke han? Men det kommer seg da. Da blir mjølk, vi tjener gode penger der. Høner, ikke sant? Så får vi jo egg. Kan jo tjene gode penger der. Det er mye flekk av mål. Så det. Til da, eventuelt hvis det er noen som ikke følte med på starten, så Nilsen er borte litt, han kommer opp. Så de må bare ta det med ro, så dukker han plutselig opp. Så en liten periode, som sagt, så er det vi. Men regner med at det går bra, bare klarer å holde kjeften i gang, sant? Så det, nei, men da, gjør vi det enkelt, så bare sier jeg at frem til neste gang, så sier jeg takk for i dag, og så se oss med det. Ta det bra!